Yo! Hei, hallo, velkommen til en helt ny video på min kanal, og i dag så skal vi faktisk spille Weekend League, og vi skal åpne masse rewards før vi hopper inn i Weekend League gameplay og Serie A rewards. Så kan jeg vise dere League rewards av mine her. Enda en Weekend League er unnagjort. Vi har fått rank 3 back to back to back nå, og det League som er på menyen her. Jeg fikk faktisk 16-3 denne gang, så det forbedring, men jeg ga bort siste da, siden jeg ikke kan, det ikke noe vits med 17 da, så jeg mener. Men det vil jo si at jeg får den tradable packen, og jeg håper at den kan lage meg noe coin. Fordi at det har ikke, det har vi savnet her i rewards da. Vi bare kjører på med de der player. Oi! Hva velger den her? Fordi klokka akkurat blitt 7, så det kan hende jeg kan gjøre en sånn her SPC eller noe. Gnabry. Også på siste så får vi Alfonso Davies. Please da. Bare gi meg en dub. En skikkelig PSG-dub her. Start med André. Da er det bare opp fra det. Fofana. Den er ikke så dum, ass. Jeg tar en Fofana. Problemet er å linke fyren, da. Det er det som er teit her. Så får vi Cabella. Og så får vi Todibo. Som jeg har. Deilig playerpick, ass. Jeg tar Fofana, ja, fordi han er best av de. Gi meg en PSG nå. Neymar, Mbappe, Messi, Lacazette. Lacazette vil jeg ha. André. Nei, Samba. PSG. André. Ja, hva i hule meg. Fett, ass. Hva velger jeg? Jeg har jo alle de her, jo. Men jeg bare tar Samba, fordi han er høyest rate, da. Så da har vi masse packs her, da, siden jeg bare gjorde noe SPCs og greier, så hvis du får noe bra, så er det rått, men det gjør vi ikke i de dårlige packs her, som er først her. Men det er noe sånn her League og Super League og opplegg packs og opplegg, da. Ja. 50k pack fra Rewards. Oi, det er ikke blå. Sjokk. 50k pack nummer 2. De her er alt. Walk out! Og det lyser! Trent Alexander-Arnold. Ultimate pack da. Bare gi meg en blå tradable her. Walk out. Norge. Å fy søren, jeg packa bra ut. Hvorfor er ikke han blå da? Han er jo det. Ja, Super League Tots pack da. Hva er det vi har? Han der spissen. Valencia eller noe. Tyrkia. Mitts. Fy søren, så får jeg han jeg sendte inn i greia. 11 League 75 pluss da. Bare være blå da. Eller ikke? Ok, lyserent en gang. Cheeky IA, altså gjør om til 75 pluss når det League 1. I stedet for 81 pluss, fordi det hadde vært garantert blå. Åh, det er blå. Åh, Brasil? Fransk? Forbanna keeperen der, altså. Nei, lei han der. Samba. Ok, 3 League 83 pluss da. Og så har vi Team of the Season League 1-packen først etter det, mener jeg. Ja. Bra pack. Fabian, Soler og, ja, Schmeichel. Men nå har vi den her. Bare Mekman og Coins. Jeg bare gjorde det. Bare Mekman og Coins av, vær så snill da. Fransk spi. Forbann. Ah, kommer du rage? Hvis jeg fucker han keeperen her en gang til. Samba. Ah, det er Klaus. Han koster faktisk 100k da. Det er litt da. Ellers. Det sies jo at man skal få kompensasjon. Fordi jeg åpnet de faktisk før de fiksa de. Men jeg vet ikke når jeg får de tilbake. Men klikk eller like, please. Takk. Hyggelig. Abonner gjerne om du ikke har gjort det. Så kan vi hoppe inn i live gameplay og Serie A rewards. Kjør! Ja, men se her da. Her er laget mitt, ass. Jeg packa han her da. Og han her. Varese i det. Jeg er 7-3. Oi, det her er lenge siden. Han har Kimpembe, ass. Og Mbappe Vinny. Jeg svimmer alt. Ja, hva er det for deilig mål, ass? Harry Kane. Syk på FIFA. Ja, jeg klarer jo ikke. Luka det. Ja, men gøy å få luka der. Der. Dette er Kane master på, ass. Det er ikke offside. Deilig mål. Fy søren for et nydelig mål. Nei, jeg skal ikke feire. Det var ikke meningen. Jeg prøvde å skippe, faktisk. Det bare funket ikke, ass. Jeg feirer, da. Ja, ikke sant? Nå har jeg bedt om det her. Nå har jeg bedt om det. Yes! Hæ? Yes, Kane! Hæ? Og så rødtimer jeg rett i mål. Musiala det. For en spiller. Se. For et mål, hæ? Det der er helt nydelig. Rage quit. Nå heter Campiones, ass. Oi. Lånekort. L. Han bare rygger jo. Jeg flytter keeper, jeg. Fy søren, jeg er god. Jeg er ikke god. Hva var det for noe? Ok, han her er god, da. Ok. Yes! Comeback.
Hæ? Deilig, ass. Han der var jo god, ja. Slipper jeg det, da. Danske Dengser, Viking, Weking, Lukaku og Martinez. Og så skyter du i mål. Deilig rebound. Oi, Musiala. Rage quit. GG FIFA. Oi, Gullembappe. Fy søren, folk bruker Gullembappe ennå. Ok. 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 Ja, men du skal få lov å bruke Gullembappe hvis du gir meg seier, ass. Takk. FC Bambeleila. Yes, han har ikke en bappe, ass. Da taper jeg. Ja. Rått. Ligger under. Jeg visste. Deilig, ass. Kane! Der er du. Ja! Skal du bruke 6 år på skytegris, mann, eller? What is that? Nei. Nei! Det der er ufortjent, ass. Jeg skulle skåret der. Corner. Gå ut, da. Ok, ja, men jeg tar den nå, jeg. Greit. Yes, Griezmann! Huge mål! Yes! Nå er jeg der. Rage queen! Sjekk her da. Han har rød Benzema, ass. Please. Åh! Hva skjer nå da? Jeg får jo to gifta. Rage queen! Ja, 14. Drømmen lever jo nå plutselig. Veldig, veldig. 12-3 er jeg nå. Sassuli da. Oi! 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 Oi, det tar jo 6 år for dem å gjøre. Bra. Der er alle målene jeg slipper inn, ass. Bare løpe langs vingen og trykke X et par ganger inn der. Der, ja! Det er vakkert gjort, Lorente. Ja da! Flytt keeper du, Chomi. Da er det ledig. Bare skyter, jeg. Fordi det funker med Kane. Deilig. Der da, Saka. Nå er det klink. Rage quit. Hva? Klokka er 7. Klokka er 7. Milinkovic Savage. Ja, men da har vi packs da. Ok, 5,84 pluss. Det må være blå, ass. Ellers så blir det bråk. Ja, det blir bråk. Han er jo tots, jo. Greit. Ja, 11 serie A da. Her er det blå da. Se nå. Hæ? Pellegrini eller noe? Rått. Her er det i hvert fall blå da. Liga Portugal tots. Hva? Portugal? Horta. Horta det. 3-star, 3-star, ass. Can't wait to use him, bro. Fette fin. Ok. Der, ja. Vakkert spill. Ja, please. Ja. Åh, incredible. Ja, 14 jo. Men da går vi for 16, da, siden vi har 3 kamper, liksom. Devil's time. Han har jo Bellingham og en Kunku tots og rød braut. Hei. Så er det straffe. Jeg takler ikke, jo. Haha. Dette er ikke noe gøy. Yes, Saka! My star boy! Ja vel. Og så funker det der! Ok, 5-2-1-2. Greit da. 5 bak skulle vært banna fra FIFA. Nå må jeg vinne de 2 siste da, for å få 16. 5 bak. Lån, lån, lån. Ja vel, da ligger vi under. Back off. Det er straff. Det må være straffe! Hallo? Yes, Griezmann. Der er vi. Saka, for en syk spiller. Saka, verdens beste fotballspiller. Haha, greedy. Jeg er greedy. Don't care. Nei, jeg får ikke lov, ok. Rage quit, det snakkes da. 5 bak. Nå må jeg vinne siste da. Det er farlig. Ja, men da går jeg inn i siste match for å få 16 wins her. Jalla mannen. Ikke Mbappa. Gull Mbappa. Osaka, jeg har tapt. 1-0 til han. Ja, det der var min skyld da. Jeg ga han jo et mål. Ok. Åh, hvis han skårer igjen, så livet, ass.
Tappte siste kamp. Jeg gidder ikke det der. Han var for god. Ja, men hør her, 14 seire er broken, ass. Følg med nå. De rewards her kommer til å være syke fordi jeg ikke klarte det der. Det likte vi. Aha. Oi, Keylor Navas. Blå. Oi. Ok, nå har vi de her da. Siden det 1 av 3, så kan jeg bruke den her nå. Det var meningen, fordi jeg ville bruke den der. Boom. Ja, England, hvem det? Det Småling? Tomori? Ok, ja, men den tar vi. Polen vet jeg ikke, altså, hvem det, ja? Stensny, da. Italia, Barella, vil jeg ha. Tonali. Ja, jeg tar Tomori, for jeg har Tonali. Den ikke så dum, da. Gi meg Leao eller Quaradonna her nå. Kom igjen. Brasil? To Italia, da. Da må det være Barella, eller? Hæ? Brasil er Bremer, det ikke det? Bremer, det. Han ser syk ut, da. Di Lorenzo, og så det Tonali. Åh! 100 kopack først. På blå, da. Tradable. Nei, en Didi, da. Ok, nå den her untrade, det det som kjipt. Men jeg tipper Tonali, Stensny, og en til. Til nå. Polen. Small Dini. Han ser jo syk ut han nå, jo. Jeg har så mye midtstopper, ass. Kim Min-jae og Cuadrado. Cuadrado ser god ut, da. Han kan jo spille over hele høyre sida. Vet du hva? Det der var ikke så ille pack, faktisk. Jeg skulle hatt Leao, ass. Så, tusen hjertelig for at du så på. Hvis du likte videoen, klink en like, abonner om du ikke har gjort det. Med det så snakkes vi faktisk i neste video. Shalabais!